on serotonin. Chemical imbalance got me twisting things. Stabilized with medicine. There's no depth to these feelings. Dig deep, can't hide from the corners of my mind. I'm terrified of what's inside. Hei, venner. Hei. Hei, Lena. Takk. Du må holde sånn her, ikke sant? Slapp av. Altså, hvis du skal bli dronning en dag, så må du tenke litt på det. Dere, nå kommer hun. Nå kommer hun inn til plattene.